Hvor lenge har du jobbet i dyrebeskyttelsen Harstad? Og jeg har vært med i 5 år er det nå. Hvor gammel er dyrebeskyttelsen Harstad? Den ble vi startet i 2002. Hvor mange katter har dere her? Vi har fullt. Ja, jeg er ikke sikker nå akkurat, men vi har det helt fullt. Ja. Ja, over 20? Ja, vi har passert det nå. Hvor ofte får dere inn nye katter her? Nei, vi har jo samlet inn fra et avfallsanlegg på Rødskjær nå. Så der har vi jo fått inn 37 katter. Så vi er jo avhengig av fosterhjem, og det har vi jo til mange, men ikke til alle. Hva man må gjøre for å bli et fosterhjem til en katt? Nei, altså vi ønsker jo noen som har tid til dem. Noen ganger så kan de ha andre dyr og katt eller hund, men det kommer jo an på om de vil være alene, de her, eller hva som passer best. Vi har en aldersgrense på 20 år, og ellers så vi dekker jo alt av utgifter, mat og dyrlege og alt som måtte være. Så lenge de er i fosterhjem. Og det varierer jo, det blir jo gjerne å snakke om fra uke til noen måneder. Men det er jo alfa og omega at vi har fosterhjem her. Hva dere tenker om dette kattehuset? Det har jo sin misjon her i byen. Det viser seg jo det. Også i forhold til de kattene på avfallsanlegget, at har ikke vi tatt affære, så er det jo ingen andre som gjør det. Og vi er jo alle frivillige her. Så det blir jo opp til oss å ta et ansvar som både Mattilsyn og kommunen burde også ta en del av. Men vi gjør jo så godt vi kan. Det gjør vi. Har dere nok midler? Vi berger oss på at vi har grasrotandelen. Ellers så har vi jo ikke overlevd her hvis ikke vi hadde hatt den. Det er alfa og omega det også. Det er veldig enkelt. Det er ingen problem å melde seg inn som grasrotgiver. Så det ønsker vi mange flere. Ja, det her oppe i kassen, det er han Sofus. Han er en fin, liten, god gutt. Snill og god. En spesiell kar, men snill og god. Han er broren til Sofie. Og Sofie, hun er en søt liten frøken. Forferdelig glad i godteri. Det er det beste hun vet. Hun er først i kø og skal ha det meste selv. Hun er sosial katt. Og Todd, han er jo en fin kar da, men han er jo en spesiell kar. Han er jo her sammen med søstra si og Tussi da, men han trenger et fosterhjem. Eller noen som er spesielt interessert i å sosialisere en katt, og så overta den. Hvor mange frivillige er det som jobber her? Vi er ca. 12 frivillige her, så vi trenger frivillige til å gå vakte. Det trenger vi alvorlig mye nå. Så frivillige så fort som mulig og over 20 år, var det ikke sånn? Ja, frivillige så fort som mulig og fosterhjem så fort som mulig. Og husk grasrotandelen. Gjerne det, takk.